synes jammen det holder der godt. Det har ikke forandret der en ting. Det blir en tematale over Guds godhet og kjærlighet, eller åndens frukt, hva åndens frukt gjør i våre liv. Sånn som det står i Galaterbrevet 5, men åndens frukt er kjærlighet, glede, fred, og så videre. Og da synes jeg det passer veldig godt å innlede med noe som jeg og kona mi opplevde i Kambodsja, i Phnom Penh. Vi har vært der to ganger, og noen av dere har vært der og besøkt menighetene og barnehjemmet. Og så satt vi en formiddag sammen med pastor Pitsch, og han fortalte litt om sin bakgrunn. Og det er jo bare nydelig. Det er kanskje noe av det som har gjort sterkest inntrykk på meg. For han ble en kristen. Han møtte noen kristne venner, kamerater, som gjorde at han ble en kristen. Og så reiste han hjem til sine foreldre, og så fortalte han det at han var blitt en kristen. Og faren og foreldrene, de var buddhister. Og det ble ikke godt mottatt. For foreldrene, og spesielt faren, hadde et spesielt ønske for sine sønner, det var at de skulle bli munker. Det ga en viss form for, ja. Men det var helt uaktuelt for denne gutten som var blitt en kristen. Han ble jagt hjemmefra. Og i flere år så livnærte han seg på, som kullarbeider på lektorene, de store lektorene på Mekong-elva. Og han var så skitten, sa han, og fæl, at det var, folk ville nesten ikke kjenne han igjen og ikke ha kontakt med han. Men en dag så sier Gud til han, i dag skal du reise, nå skal du reise hjem. Skal jeg reise hjem? Jo, han reiste hjem. Og forundringen var vel nok til og med stor, for det at foreldrene tenkte at kanskje ser jeg aldri denne gutten vår igjen i livet. Han ble på en måte tatt imot, og så tenkte han, nå skal jeg vise at jeg har fått et nytt liv. Og han viste kjærlighet, han viste godhet, han viste omsorg, han hjalp til på gården så godt han kunne, og dette la faren merke til. Han la merke til at det var blitt en endring i hans liv. Og etter hvert så ble han mer nysgjerrig. Etter hvert så ble han mer åpen. Etter hvert så spurte han hva er det som har skjedd. Og da tenkte denne gutten, nå er tida inne for å vitne om at jeg har fått et nytt liv. Jeg har møtt en som har gitt meg et nytt liv, et nytt innhold. Og så vitner han for faren sin om Jesus. Og faren var mottakelig for dette, og han tok imot evangeliet. Er ikke det et under, dere? Det er et under. Han hadde aldri hørt om Jesus og Gud og alt det med kristendommen. For han var en trofast buddhist. Så tar han imot evangeliet. Og så er det sånn i et sånn hierarkisk samfunn at faren har stor innflytelse og makt. Og det resulterte i at både kona og barna tog også imot evangeliet. Og om ikke det var nok, så ble han altså pastor, denne faren. Og han grunnla 5 menigheter i Kambodsja. Det er et Guds under. Og jeg tenker på beretningen i Johannes evangelium kapittel 4, der Jesus setter seg ned ved Jakobs brønn i Sykar. Og så er det ganske underlig å tenke på at han sendte disiplene inn i byen for å handle. Han sendte 12 disipler inn i byen for å handle. Det måtte jo være toppen på sløseri. I all verden skulle 12 stykker inn for å handle. Men jeg tenkte, vet du hva jeg tror Jesus tenkte? Nå trenger jeg være helt alene. For der kommer det ett menneske som har behov for all min oppmerksomhet. Så setter han seg ned ved brønnkanten, og så kommer det en kvinne for å hente vann. Og så begynner Jesus å åpenbare sine gaver, sin kjærlighet og sin godhet og alt det. Og det var vel som med faren at det først så var hun avvisende, men så ble hun mer og mer nysgjerrig etter hvert som
Jesus pakka ut Guds gave for henne. Og til slutt så skapte det en lengsel i henne, der hun uttrykker, Herre, gi meg dette vannet. Guds godhet gjennom oss. Filosofen og teologen Knud Løgstrup, han skriver i en av sine bøker at vi aldri kan leve livene våre uten å bli berørt eller berøre andre. Og så sier han, enkelte mennesker veksler vi et blikk med på gata. Også det er berøring. Blikk kan være kalde, varme, oppmuntrende, nedlatende. Det vennlige blikk kan gjøre dagen din bedre. Et lite sekund berører du et annet menneske. Et lite sekund holder du noe av han eller henne, hennes liv i din hånd. Et blikk kan få noe i deg til å vekkes eller visne. Så lite som et lite blikk, eller et godt ord. Noen vennlige ord gjennom en telefon eller på en SMS. Salomo han skriver i sitt ordspråk, vennlige ord er som dryppende honning, søte for sjelen og sunne for kroppen. Per Emanuelsen, han er diakon og forfatter, og han forteller i boka si Nye omtanker. Det er en bok som handler om hverdagslige verdier og grunnleggende behov for kjærlighet og oppmerksomhet og vennlighet og omsorg. Så forteller han om en eldre mann. Han er sliten. Han er trøtt. Han bor alene. Han er bekymret når han kjenner at ikke kreftene strekker til, at noe er galt. Og lyspunktene i livet de er ikke så lette å få øye på. Så ringer det på døra en dag. Og mannen åpner vinduet i andre etasje. Og så ser han ned på gata. Og der står det en guttunge. Og gutten han er litt forlegen. Han spør om hva gutten vil. Så får guttungen bare stotra fram. Har du det bra? Mannen blir satt ut. Ja takk, svarer han. Jeg har det bra. Så letter gutten litt på hodet og så sier han med større frimodighet. Det er bra. Og så løper han sin vei. Mannen står der og ser etter gutten. Og så tenker han, tenk at en liten gutt kan bry seg om meg og våge å gi uttrykk for det. Så var ikke mannen likevel så ensom og alene som han et øyeblikk før hadde følt seg. Han var blitt sett, han var blitt hørt, han var blitt tatt på alvor av en guttunge. Og kanskje hadde denne gutten sett den eldre mannen på gata med stokk eller med et eller annet hjelpemiddel, slept seg av gårde med handlekurva. Tenk dere, det skal ikke så mye til for å gjøre dagen bedre for hverandre. Et blikk, en SMS, en telefon, en invitasjon etter hvert til en kopp kaffe. Jesus, han er vårt store forbilde. Han hadde tid for mennesker rundt seg. Og jeg har sagt noen ganger, les evangelium. De fire evangeliene, med ett for øye. Les om Jesu mange stoppesteder. For Jesus, han stansa opp. Midt i folkemengden, så stansa han opp for den enkelte. Han stansa opp for en Bartimeus, som lå der i veikanten, og ba om almisse. Han var blind. Jesus hadde tid til å stanse opp for han, selv om disiplene ville bare at han skulle gå videre. Han hadde tid til å stanse opp ved et morbærtre i Jeriko. For der oppe i morbærtreet, der satt det en mann som ønsket et møte med Jesus. Han ønsket å se Jesus, men det som var enda større, det var at Jesus så han. Han stanset opp ved en kvinne som rørte ved kanten av kappa hans. Han snudde seg rundt og tok kontakt med henne. Han satt ved brønnkanten en dag, og der kom det en kvinne
som hadde så et inderlig behov for et møte med han. Eller han satte seg ned og tog barna på fanget og velsignet dem. En har sagt det sånn, det beste i livet er gratis. Men det kan koste noe, dere. Det kan koste noe å vise godhet, vennlighet, tid, krefter, oppmerksomhet. Og noen ganger koster det penger. I 1. Mosebok kapittel 33 så leser vi om et utrolig møte. Et møte mellom to brødre, Esau og Jakob. De var tvillinger, men Esau var den som var født først, førstefødte. Og han hadde dermed store privilegier i forhold til sin bror. Han tilkom førstefødselsretten. Det var en slags odelsrett. Han skulle arve dobbelt så mye som broren sin. Og i tillegg til en spesiell velsignelse av åndelig karakter. Og så husker vi fortellingen. Jakob, han lurte sin far, slik at det var han som fikk førstefødselsretten og den spesielle velsignelsen. Og det kunne Esau aldri glemme og aldri tilgi han for. Han hatet sin bror så sterkt at han ville til og med drepe han. Og Jakob, han hadde bare en mulighet når han måtte rømme hjemmefra. Og så går det mange år. Og Jakob er redd for at broren fremdeles vil hevne seg på han. Men han tenkte, nå må jeg reise hjem. Og i forkant av hjemreisen, så sender han gaver, dyre gaver til sin bror for å blidgjøre han. Men broren, Esau, han trengte ingen gaver, for han var rik. Og så står det at Jakob kjemper en kamp med Gud. Han gråter. Han ber om tilgivelse. Han ber om nåde. Og i årenes løp så hadde det skjedd noe med broren. Og så tenker jeg det med bønn. Kan det være det, dere, at Jakobs bønner hadde påvirket broren? Vi har hørt det blitt sagt, når vi ber, arbeider Gud. Og en har sagt det sånn, når vi ber, er vi med på å utløse på jorden det Gud har bestemt i himmelen. Og Jesus, bønn, det er å samarbeide med Gud. Jesus sa jo, høsten er store arbeiderne på. Og så sa han, be derfor. Høstens Herre driver arbeidere ut i sin høst. Kan det være at Jakobs mange bønner hadde påvirket broren? Gud hadde påvirket broren hans. For nå skal dere høre hvordan det møtet mellom de to arter seg. Og det er helt utrolig. For der står, men Esau sprang Jakob i møte, la armene rundt ham og kysset ham. Så sier Jakob, da jeg så ditt ansikt, var det som jeg så Guds ansikt, så vennlig var du med meg, mot meg. Er det ikke fantastisk? Du og jeg, vi er skapt i Guds bilde. Som kristne så lever vi for Gud, for Guds ansikt. Da han skapte oss i sitt bilde, så ga han oss også et ansikt mot andre. I ditt og mitt ansikt kan andre mennesker få et møte med Gud. Paulus han skriver i Kolosserbrevet 3, vær gode mot hverandre, vis medfølelse. Dere er Guds utvalgte, helliget og elsket av ham. Kle dere derfor i inderlig medfølelse, og vær gode, milde, ydmyke og tålmodige. Kle dere i kjærlighet, som er bånd som binder sammen, og som gjør fullkommen. Dere er Guds utvalgte, helliget og elsket av han. I Frikirka så har vi en visjon som jeg synes er veldig fin. Der står det, vi bygger åpne fellesskap, der mennesker blir sett, møter Jesus og utrustes til å leve som hans etterfølgere.
Vi er Guds utvalgte. Tenk på det ordet, utvalgt. Du og jeg er utvalgt av Gud selv. For å si det litt hverdagslig, vi er håndplukket av han. Ikke bare til frelse og til evig liv, men vi er håndplukket til å gå ut og bære frukt. Og vise medmennesker godhet og kjærlighet og omsorg. Kan en vite hva som er Guds vilje med ditt og mitt liv? Har Gud en plan med vår liv? Ja, det tror jeg. Han har en plan med hver enkelt en av oss. Gud realiserte sin vilje og plan da han sendte Jesus inn i vår verden. Han åpenbarte hva som var Guds vilje med det og med. Og Guds vilje, det er at alle mennesker skal bli frelst og lære sannheten å kjenne. Den første tale som Jesus holdt, det var en omvendelsestale. Vend om og tro på evangeliet, står det i Markus 1. Det var ingenting som var viktigere og mer maktpåliggende for Jesus enn at mennesker skulle komme til tro på han. Når folket spurte Jesus om hvilke gjerninger Gud ville at de skulle gjøre, så svarer Jesus: dette er den gjerning Gud vil dere skal gjøre. Hva er det? Det er å tro på han som Gud har sendt. Derfor tenker jeg at kallet til omvendelse, kallet til frelse, må alltid lyde i Guds menighet. Har du tatt imot Jesus som din frelser? Ja, da er du i overensstemmelse med Guds vilje. Men så slutter det ikke bare der. For når du har tatt imot Jesus som din frelser, så begynner det et nytt liv. Du og jeg er kommet inn i en ny relasjon til han. En relasjon som er så omfattende og dyp. At det omfatter hele livet. Det får konsekvenser for hvordan vi lever våre liv, hvordan vi prioriterer og innretter våre liv. Og så leser vi i Galaterbrevet 5:22. Men åndens frukt er kjærlighet, glede, fred, overbærenhet, vennlighet, godhet, trofasthet, ydmyk og selvbeherskelse. Det er frukt som springer ut av det nye livet sammen med Jesus. Og Jesus sa: jeg er vintre, sier han i Matteus. Dere er grenene. Den som blir i meg og jeg i ham, bærer mye frukt. Og så tenker vi noen ganger på at Jesus er stammen og vi er grenene. Men det står ikke det. Det står at Jesus er vintreet. Han er alt sammen. Alt. Og du og jeg, vi er i han. Det er Guds vilje. At greinene, at du og jeg skal bære frukt. Når vi bodde på Skiberheia, så hadde vi mye frukttrær. Og vi hadde mye bær og busker. Og hvis vi var vekke noen dager eller en uke, så var det første vi gjorde når høsten kom eller sensommeren kom, det var å løpe ned og se, er det et modent jordbær? Eller er det et modent bringebær? For det var jo det de var ment å skulle bringe fram, trærne og buskene. Jeg er vintreet, dere er greinene. Du snakker om tett og nær relasjon. Og så står det i en sang: bli i meg, har Jesus sagt, da du frukt skal bære. Og jeg trenger å bli påminnet om dette. Altså, jeg tror Gud har gitt oss livet, og vi skal være glad i livet. Jeg er glad i familien, jeg er glad i fritidsaktiviteter, jeg var veldig glad i hag, og jeg har båt, og jeg er glad i å reise. Og Gud har gitt oss liv, og vi skal glede oss over det.
Men som jeg har sagt noen ganger, at det ikke det som skal eie livet mitt. Det ikke første prioriteten i mitt liv. For Jesus han sa til Martha og Maria når han besøkte de i Betania. Martha, det er en ting er nødvendig. Et er nødvendig. Maria har valgt den gode del. Vi må gjøre noen valg. Vi må gjøre noen prioriteringer i vår liv. Og de største og beste prioriteringer, det er å være i han i relasjon til han. Bli i meg, har Jesus sagt, da du frukt skal bære. Ingen kan av egen makt leve Gud til ære. Bli i ham. Bli i ham. Da vil frukten vokse fram. Amen.